TikTok, Nikolai. Nikolai, na TikTok. Oh! Thank you, man. Oh. Go, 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 go! Up! Og opp! Ja, men det ligger noe der. Yes, og opp! Ja. Ja, det det satt satt da. Chill, chill. Vente, vente, vente. Nei! Oi! Hamza. Jobb, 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 jobb. Hamza. Tryck det, tryck det! Oi! Hamza. Kom så. Gidder ikke å satse. Kom så. Og trykk. Nei, men det var ikke sans. Kom igjen, tregvalsen. Ja! Åh! Trykk! Go, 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 go! Kapsa! Trykk ned! Trykk! Go, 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 hold! Oi, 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 oi! Og roter! Her går det! Oh!
Hva er, hva skal du tenke på nå, for å få det til? Jeg må være klonen. Hæ? Jeg må være klonen. Ja. Og ta den igjen. Kamsa, ned og roter. Opp, opp! Du slipper. Stå, Maria! A million people in